Og hva er det du har bedt dem ta med seg i dag, Atle? Du, i dag har jeg bedt dere ta med noe du vil bli kvitt, men som ikke er ditt. Ja. Mm. Rim! Bård! Hei! Hei! Skal jeg begynne? Hva har du med deg? Jeg har med noe som ikke er mitt, som jeg er lei av likevel, som er irriterende. For jeg har jo et kontor som er fullt av ting som ikke er mine. Blant annet dette bildet. Er det brutalt? Har du sett noe så stygt? Dette er altså da Vegard vant årets bergenser i 2013. Og noen tegnet et bilde av Lille Bendris og ga til ham. Finnes det et bilde av deg som årets bergenser også? Ja. Samme år? Samme år. Samme år? Ja. Så er årets bergenser det? Altså, i Bergen så er det litt, hvis noen fra Bergen får til noe, så får de pris. Jeg har ikke fått den. Nei, nei, men få til noe. Vi må få til noe. Ja. Taktikken er å gå inn analt i denne løven. Fort. Kan fort gå, tenker jeg. Nå er dette plutselig en fruktbar liten sak med egg og alt. Høyt! Ja? Har vi spontan abortert, eller er vi... Var det langt inn? Det var som vanlig. Vanlig inn? Nei, den er knust. Da prøver vi oss på en litt mer innkapslet sak her. Men vi skal fremdeles holde oss i rektum, tenker jeg. Det som er vanlig med sånne racerbiler er at de har mye sånn karosseri utenfor som absorberer energien, sant? Og så er det det som blir ødelagt i stedet for. Så vi tar den med utenpå der. Støyt! Faen! Er det omelett, eller er det... Ja da! Men jeg traff ikke blink. Nei. Jeg gjorde så godt jeg kunne, Olli. Ja, noen ganger er ikke det godt nok. Nei. Det er klistervåte gresset. Kan jeg få de støvlene? Ok. Yes. Ja. Se når du har filmtriks. Se. Se. Ting. Ja, hva skal jeg tegne til han da, som han blir glad for? Det er sikkert mest imponerende tegning. Vegard kommer til å prøve å tegne Asterix. Da tegner jeg... Jeg skal tegne Asterix. Hjelm. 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 Og oversiden hjelm. Han har jo startet en bar. Som heter Meyers. Jeg mener de har en logo som bare er en M. Kanskje jeg bare skal lage det, så kan han i hvert fall bruke den til noe. Så får jeg tenke... Kan han ta en ring rundt da? Sånn, da har jeg laget en perfekt sirkel. Stod dere her? Eller har dere flyttet dere? You fuckers. Det var her jeg løp ut. Altså, dette ble for vått for min smak. Nå skal jeg lage en M inni den perfekte sirkelen. Jeg er happy. Håret, øynene, alt som gjør deg spesiell. Nå har jeg ikke sett, for jeg ba de trykke opp en T-skjorte. Ja, men før du viser den, har du lyst til å se hvordan den ser ut? Ja. Vi må jo se resultatene. Ja, skal vi ta, det var også en M i en sirkel. Her er din, her er oi! Din bord. Oi! Oi! Jo da, du må gjerne si oi, men det er klart hvis man legger lista lavt nok, så kommer man i mål. Jeg er helt ufattelig fornøyd ja. Med den M-en der. Du har gjort ditt beste. Ja. Men kan vi også ta en liten titt på Vegard sin? Ja, absolutt. Ja. Vi kan se på den her. Ja! Ja! Jo da! Ja. Altså, jo da, vi kan le. Men vi kan også... Vi kan jo snu den også. Vi kan jo snu den litt, ja. Nå ser du at... Hei, hei, hei! Ja, ja, det... Så gir vi den litt hjelp. Ja. Litt bra hjelp. Ja, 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 ja. Ja.
Ja. Ja, altså, jeg er ikke dypt imponert over detaljrikdommen, det er jeg ikke. Men det var noe der. Ja. Nå er du ikke så veldig ulikt sånn som du tegner Asterix, da. Nei. Okay, right there. Yeah. Let's go. Hey Ollie, sorry I couldn't be at your 53rd birthday. I'm gonna celebrate here in Norway. And you know, I'm gonna light you a candle like we always do. So here goes, happy birthday. Happy birthday to you. Holy fuck. Holy, oh my god. Oh my, holy shit. Holy shit. Holy shit. Fuck. Oh my god. Oh my, mom. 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 Holy shit, man. Oh my god. Oh my god. Fuck. Med Bård, som jeg har en løsning som jeg har valgt å vise hele av. Hele? Hele. Fantastisk. Vi ser. Hva er det nå, da? Ja, sånn, ja. Og sånn. Og den... Det gleder jeg meg til å se. Flere igjen? Ja, det er en igjen. Ja. Det er Vegard, men bare før vi ser Vegard, så har jeg lyst til å spørre dere andre. Hvis dere kunne tippa hva slags løsning tror dere Vegard har gått for? Vegard har garantert gått for den mest nørdete løsningen. Ja, hvis Vegard har... Jeg lager meg en Hevert. Hevert. Hevert, ja. Hvis det er væske, så går Vegard alltid for Hevert. Med hageslange Hevert. Hageslange Hevert. Slange og Hevert. Skal vi ta en titel? Ja, la oss gjøre det. Ja. Der er kaffen. Der er den. Ok. Da må jeg i garasjen. Det er jo fantastisk. Det sto en hageslange her, jo. Det var jo helt supert. Det må den kniven. Kom an. Jobbe nå! Planen er å lage perfekt avstøp, sånn at den blir identisk som en Nike-sko. Bare i Tech 7. Fordi at det han får nå er jo sko som er bakterie- og soppresistente. Det som jeg kan tenke meg et problem med Atle er at de burde nok sikkert puste litt også. Han slår meg litt om den typen fyr. Hvis noen hadde bare tatt noen slalomstøvler og saget av eller sånt, så er det så skuffende dårlig tenkt. Dette er jo... helt innenfor. Ser du det? Jo. Så skjønner du skal lage dem fra scratch. Sånn. Helt uholdbart. Ja, jeg tar bare denne slalomskoen, jeg. Og så skjærer jeg den av. Kan jeg få begynne med å kutte dem av, for de skal jo ikke være så høye. Det var jo en sko fra før. Du har ikke laget en sko, da. Du har bare ødelagt en sko. Dette er å lage en sko. Hva er tørketiden på disse skoene her, da? Det er altså 24 timer. Hva driver du med? Jeg vet
vet ikke hva som er oppi her, så jeg må bare ta med alt ut, så har jeg helga det. Det er jo ikke så lett å vite hvem ting er. Det er det som er fordelen når du er skomaker, sant? For da vet du jo hvem ting er når du skal lage sko. Ok, ikke noe sånn klipp tilbake til folk som sånn... Å bruke eksisterende sko er juks. Hvis noen hadde bare tatt noen slalomstøvler og saget av dem, så er det så skuffende dårlig tenkt. Ikke dum, litt av sap, dette her. Bare. Ja, jeg kan ikke bruke tid på å være smart her nå. Altså, denne her. Ja. Ta med en ting du har drept med. Vi begynner hos Vegard. Jeg har tatt med noe her bak. Det er svært, så det er jo bra. Det. Det var voldsomt, ja. Denne. Takk. Ja, det er en håv. Ja, han kan bekrefte at han er drept med den. Ja, han kan bekrefte det. Du kan bekrefte? Ja. Vi bodde i Afrika en stund, snikskritt. Og så, der hadde vi basseng. Og så var det en flaggermus som bodde der, som drev å, litt sånn, som et sånn brannslokningsfly, drev å fylte vann i bassenget vårt. Altså drakk. Men så tenkte vi at kanskje vi skulle fange det. Så jeg tok bassenghoven og skulle da prøve å fange denne flaggermusen. Det klarte jeg for så vidt, men jeg brukte litt mye sånn motkraft, sånn at det ble mer en tennisrekkert-funksjon da. Så den føk bare rett inn i en murvegg og døde momentant. Ja, veldig hyggelig. Så bra! Ja, fantastisk. Koselig. Så flink du er. Ja. Bård. Hei. Jeg har med en ting som er... det kan slå alle veier. Den har på en måte en slags fotnote ved seg. Det er at denne gjenstanden lover at jeg har drept noe eller noen med. Mm-hmm. Men jeg kan ikke fortelle hva. Jeg valgte å ta sjansen på at jeg kan bli diskvalifisert, ja. men den forfyller oppgaven. Jeg lover at noe har blitt drept med denne, og jeg lover også at jeg kan ikke si hvem. Mener du at du ikke engang kan antyde? Ja. Det, men er det noe med puls og hjerte som har blitt drept med den? Ja, og det er for dyrerike. Kan du fortelle det om en 25 års tid? Er det foreldret på noe tidspunkt? Ja, sikkert om 25 års tid. Hvor tid er det foreldret for din del? Jeg kjenner ikke detaljene. Angrer du? Du Ja, jeg angrer. Jeg skulle jo helst ha sett at det ikke hadde skjedd. Du kjenner jo det. Foreldelsesfristen er 25 år. Hvor lenge er det siden du drepte med den? Det er mellom to og tre, husker jeg ikke. Det er masse glitter opp. Mellom to og tre år siden? Ja. Masse glitter på den? Det er masse glitter opp på den. Blogger? Det er veldig gøy fordi at... Kan ha hatt en blogger. Det er veldig gøy fordi at altså, det meste som... Vet han... du om dette? Nei, det er det samme. Jeg hørte Bård lo med en gang han tok frem hoven, for da skjønte han at dette er jo den historien. Og jeg regnte jo med at jeg vet hva han har drept, sant? Men det er på en måte noe ekte med det at du... Jeg aner ikke hva det er for noe. Jeg vil si det er et veldig svagt og sterkt bidrag jeg sitter med her. Ja. Høyeste tårn. Bygg det høyeste tårnet du klarer opp på denne pedestalen. På toppen av tårnet skal ett av disse eggene ligge. Tårnet måles om 20 minutter fra nå. Og ja, så det er halve gøyen, ja. Hvis jeg vil lage noen kiler, kan jeg bruke de der? Ja. Ok, såpass. Dette er jo på en måte en slags ærlig måte å løse det på. Bare ta pedestalen, bygge noe høyt oppå. Jeg er sikker på at Bård prøver å jukse på en eller annen måte. Her skal du stå. Der. Oppå den hvite, men jaggu ganske inntil det treet, for å være dønn ærlig. Hva gjorde de før gaffeteip? De må jo bare sitte inne. Jævla gaffateip. Skal vi med gaffateip? Et gaffareir i toppen av gaffateipet mitt.
Jeg må lage meg en gaffaholder. Dette føles som en meget god idé akkurat nå. Ok, nå skal jeg bare opp her. Sånn. Sånn. Ja. Det blir spennende. Ja. Ja. Der tror jeg vi er i mål. Oi, nå er det noen eggebusiness her. Så nå tror jeg vi skal gi oss mens leken er god. For leken, den er god. Hva liker du? Politikk. Jeg er ikke noe god på politikk. Nå skal vi se. Oi, jeg må en gang til. Oi! Det hadde ikke jeg klart. Nei? Jeg kan prøve å spille det mest imponerende jeg kan. Slutten, jeg kunne ikke noen ting i midten heller, men det er noe. Jeg kan høres ganske bra ut som en gris. Ok. Det er dumme. En god gris. Jeg skulle høre den lyde på vei til slakt igjen. Jeg har gjort det jeg kan. Jo, jeg kan vise et triks. Det var hyggelig. Veldig rart. Ikke så? Ja. Takk skal du ha. Du fikk mer ut av enn meg. Masse ut av det. Ha det bra. Her må jeg si, her var det tidlig tomt i bøtta, altså. Det var, jeg vil si det var legendarisk. Det var det. Takk. Jeg vil si det var vondt. Ja, jeg har aldri blitt så varm. Altså, så har jeg sett i forhold til hva slags nivå man er vant til at det leverer på, så er det altså så stor avstand. Ja, vi må videre. Vi må videre. Kan vi ikke se på Bård, da? Jo, det er hun sier. Ja. Se på Bård. Hva er interessene dine nå? Hva synes du er gøy? Politikk. Sånn musikk, da. Har du noen sang du liker godt? Wild Child, Savage Rose. Altså, jeg har aldri hørt Wild Child med Savage Rose, men hvis jeg får liksom noen minutter på å forberede meg, er det sånn at du har et ærend du kunne liksom... Så du slipper å høre på øvingen, det er jo ikke så spennende. Det går helt fint. Det går helt fint. Jeg kan godt gå ut, og så kan du få lov å øve. Ja, stopp. Has a hammer. Has a hammer. Hits the globe. Da skal jeg kanskje gjøre entré og sånn at det ser litt ordentlig ut. Ok! Det er veldig mange i Nittedal som setter pris på alt du gjør. Og i dag så synes jeg at du skal få noe tilbake. The sunlight hits the city as a hammer through the glow. The gypsy waves farewell to me as I hit the poppy road. I'm a wild child. I'm a wild child. Det var alt. Tusen takk. Ha en fin dag. Likeså.
altså... Din utspekulerte jævel. Men det var tårer! Ja, det var tårer. Det er klart det var tårer. Fantastisk! Fantastisk godt jobba. Det er imponerende. Ja, ja, ja. Ja, det er imponerende. Fullblods sosiopat. Det er ingen som leser mennesker bedre enn psykopater. Men jeg fikk også veldig lyst til å bare banke meg selv. Ja, ja, det skjønner jeg veldig godt. Ja. Jeg ble veldig varm når jeg så meg selv. Men jeg ble enda flauere. Ja. Det var ekkel stemning, det. Men klart. Så, det er tårer. Ja. Hva skal man si? Det blir ofte tårer når det er ekkel stemning. Ja, du gjør det. Så er vi hjemme hos oss. Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter... Nå! Skal jeg peke på klikkeknappen? Ja, hvor er den? Her? Klikk her. Og nå blir det en oppgave å klikke her.